Sofie på ferie i The United States of America, og da har vi hentet inn Farmen, Tonje. Velkommen. Tusen takk. Nå skal vi til den nye VGTV-serien Da vi styrte internett, og der jobber bloggerne iherdig med å vinne konkurransen om å ta den støggeste selfie. Og det tror jeg de angrer på da de fikk vite hva premien var. Klar, ferdig, gå! Her handler det om at man ikke må ta seg selv så veldig høytidelig. Det klarer jeg! Nå snudde jeg kameraet. Jeg tok bildet av Linnea i nå. Ok, Stina. Altså, i stemme på Kristin. Ja, jeg har ingenting å stille opp med i denne konkurransen. Den vinner du glatt. Alle vil vite på premiene. Selvfølgelig. Første siden i veggen. Med det bildet. Ja. Det er sant. Er du på ekte i livet? Ja. Nå har jeg gått rundt og ventet på å vinne One Piece. Og så får jeg en forside på VG med det bildet. Altså, kom an igjen. Altså, dette må jo ha vært et av mine stolteste øyeblikk. Å vinne en selfie-konkurranse med dette bidraget. Og så synes jeg likevel at det er litt gøy, da. Altså, vi må jo liksom tørre å by på oss selv og vitse litt. Og, du vet, være litt stygg på selfies noen ganger. Det tror jeg vi alle har litt godt av. Så med dette bidraget ønsker jeg alle en nydelig dag. Jeg synes det er smellvakre likevel. Ja, nå ljuger jeg. Nå ljuger jeg faktisk direkte på TV. Men jeg, altså Kristin, her, du er da en smørbok uansett du.